Jeg heter Ruslan, og 22. august I Bullshallen på Ungt Blod, der det min tur å vinne turneringen. Hirden, jeg vet at dere planlegger et eller annet for å ødelegge for meg. Det dere har gjort med meg de to siste showene, dere aner ikke hva dere har gjort. Dere har vekt et vilt dyr. Garm, du kommer til å angre på at du I det hele tatt ble født når jeg ferdig med deg. Jeg skal vinne turneringen, og det ingen, heller ikke du og den lille klovnegjengen klarer å stoppe meg. Det min tur å vinne turneringen.